da er jeg og kjører bestefar, så han får hentet bilen sin. Etter en uke uten bil, så tror, så tror han er veldig glad for å få igjen bilen sin. Jeg har bare sagt at jeg skal sitte her og vente, sånn at vi er helt sikre på at han får bilen sin, så ikke jeg drar fra han uten at han får bilen. For det hadde vært litt kjipt. Det tar litt lang tid der inne, så jeg vet ikke helt hva som skjer. Men jeg sitter og venter, jeg. Det er ikke noe problem. Lunsjen i dag er to rundstykker og to bananer, og så har jeg kjøpt meg en pose med sukkererter som jeg skal ha til mellommåltid. Fordi jeg drakk bare en smoothie til frokost, så da kommer jeg til å henge de her litt sånn etter hvert, og så blir det banan og rundstykke til frokost. Det er ganske utrolig, men siden 7. august når vi fikk 900, så har vi nå fått 50 stykker til. Så 12 dager, på 12 dager så har vi fått 50 abonnenter. Det synes jeg er ganske bra. Og veldig, veldig moro. Isbilen! Holy crap! Jeg tror ikke jeg har sett, altså... Jeg skjønner ikke hvorfor de plutselig skal begynne å ha isbil nå som det er høsten. Hadde det ikke vært logisk om det hadde skjedd om sommeren? For det her er første gangen den har vært her på... Jeg vet, jeg hørte den... Altså, jeg vet han har vært her tidligere, men det tror jeg liksom var så, altså i fjor en eller annen gang. Så jeg skjønner ikke hvorfor ikke de har kjørt her fast, eller at ikke isbilen har kjørt fast om sommeren. Men et av livets store mysterier. Isbil. Pia og det store isbilmysteriet. Det skal bli en barnebok, tenkte jeg. Jeg driver bare og skal sette på... Eller skru på Mac'en min, for jeg tenkte at jeg skal sette på litt musikk, og så skal jeg ta og vaske noen kjeler oppvask. Og så Guro var så flink at hun satt på en oppvaskmaskin før hun dro på middag i dag, så da tenkte jeg at da får jeg være litt flink jeg også. Men da må man ha musikk. Man kan ikke jobbe i stillhet. Da må jeg bare gå an og snakke med meg selv, og det blir så veldig spesielt. Og så tenkte jeg at jeg skulle prøve å få redigert en video eller to i kveld. I morgen så skal jeg sove hos mamma, men jeg skal på jobb først selvfølgelig. Men jeg skal sove hos mamma, og jeg og mamma skal ha, mest sannsynligvis ha viltgryte til middag. Fordi at vi har, for det første så, jeg elsker viltgryte, jeg synes det er kjempegodt. Man må jo prøve å lage det fra bånd av en dag, men vi kjøpte jo, vi kjøpte en sånn her i butikken her om dagen, som er en sånn... Det kommer på en sånn rull, sånn som du får i pizzadeiene. Bare at det er focaccia-dei. Og den går ut i begynnelsen av september. Så vi må få spist den før vi drar på ferie. Og da tenkte jeg at da kan jeg ta den med til mamma, så kan vi ta den til middag der. For... Altså, det hadde jo ikke vært noe gærent. Vi kunne for eksempel tatt den med vårt, men vi har ikke noe kjølebag, eller vi skal ikke ha kjøleskap og sånne ting. Så at den ligger i bilen så mange dager før vi kommer til Bergen, for eksempel, er litt dumt. Så da skal jeg og mamma spise den i morgen, så jeg må huske å ta opp biffbiter fra fryseren. Åh, hjelp meg å huske på det. Biffbiter fra fryseren. Remember, remember, remember. Side note. Jeg vet ikke om man skulle se fordi det skinner sånn i vinduet, men se hvor mørkt det er ute da. Klokka er nå 21:46, og det er faktisk bekmørkt ute. Det er ikke veldig lenge siden det liksom ikke var mørkt i det hele tatt klokka 10, og nå er det mørkt. Så velkommen til høsten, ja! Natt i natt. Nå er det kvelden, og vi skal gå og legge oss snart. Jeg skal tidlig opp i morgen og jobbe. Tihihilig! Pia driver og redigerer en video som kommer til uka, og vi har nettopp sett på I Hate It, ikke sant? I Hate Valentine's Day. Den fant vi på Netflix, og den er så koselig. Jeg har sett den noen to ganger. Veldig fin. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi ses i morgen, og så snakkes vi. Dette.